etter, vi kan be og ta en skyld av deg i Jesu navn. Evige, uforanderlige Gud, vi ber deg for Birgitte, at henne forkjenner din nærhet og alltid følger den veien som fører til frelse. Framtida hennes, så hun kan vekse i tro og tillit til deg. Herre, treenige Gud, vi ber deg for Camilla. Vær nær henne med din nåde, og styrk henne i troa, bona og kjærligheten. Skitt far, men der er folk i vela. Omgjør henne med disegning til et liv med framtid og hod. Nådige, trufaste Gud, det bør jeg få Benedikte. Styrk henne med din hellige ånd, vendig i tro og tjeneste. Barmhjertige skaper og Herre, vi ber deg for Line, at henne forvandler i ditt lys og lever sitt liv omgjennom av din kjærlighet. Miskunnsomme Gud, vi ber deg for Katrine. Du har kallet henne til å leve i fellesskap med deg. Vis henne din kjærlighet, den bona som bor er i deg. Evige Gud, vi ber deg for Margaret. Vær med henne gjennom livet, og hold henne fast i din fred. Livsens Gud, vi ber deg for Louise. Hjelp henne til å leve i de ære, til glede og til sin kvalme. Allnådes Gud, vi ber deg for Hilde. Du som har bygget de gode gjerninger i henne, utfører dem helt til Jesu Kristi dag. Herre vår Gud, vi ber deg for Anne-Siri. Gi henne trygg for at ingenting kan skje henne på din kjærlighet til Jesu Kristi.
livsens Gud. Jeg ber deg for Arian. Hjelp ham til å leve til vi ære og til glede og velsigning for andre. Trufaste Gud, vi ber deg for Gjødan. Signe framtid hans, så han kan vekse i tru og tillit til deg. Trufaste Gud, vi ber deg for Karoline. Gi henne styrke til å møte utfordringene i livet. Hold henne fast i trua på Jesus Kristus. Barmhjertige skaper og Herre, vi ber deg for Frode. La ham vandre i ditt lys og leve sitt liv gjennom omgivet av din kjærlighet. Gode Gud, vi ber deg for Marita Rosin. Vær henne for alt ondt, og vær henne vakter og hjelper i dag og alle dager. Nådige, trufaste Gud, vi ber deg for Håvard. Styrk ham med din hele hande til et liv av tru og tjeneste. Mektige Gud, vi ber deg for Hanne. La henne alltid se at Jesus er veien, sannheten og livet. Jesus, som er Gud, vi ber deg for Joakim. Du har kallet ham til å leve i hennes skatte deg. Vis ham din kjærlighet og den bonde som er en del. Evige, uforanderlige Gud, vi ber deg for generalene. La ham forkjenne din ære, og alltid følge den veien som fører til frelse. Ved verden.